Hei! I dag så kan du bygge hvilket som helst BMW på nett. Hvis det er noe du er usikker på eller lurer på, så kan vi veilede deg gjennom prosessen. Hei, Kristine. Hva kan jeg hjelpe deg med? Når det er gjort, så kommer vi hjem til deg med bilen slik at du får prøvekjøre. Når det er gjort igjen, så kan du selv bestille bilen og bygge den ned på nett akkurat sånn som du vil ha den. Når den prosessen er ferdig og du føler at alt er greit, så kjører vi rett og slett bilen hjem til deg og leverer den slik at du ikke trenger å gjøre noe ting selv. Enkelt og greit.